Hei sammen, sammen, hjertelig velkommen til tirsdag og en helt ny byggevideo med Simtasticasti her i dag. Det vi bygger i dag, det rett og slett et hus som plutselig bare dukket opp i en av mine drømmer en natt jeg lå og sov. Det som var med det her var at jeg tegnet i en grovskisse på hvordan jeg så det for meg. Men det som var at selve bygget det fungerte ikke helt i praksis sånn som jeg hadde sett det for meg. Så derfor så måtte jeg gjøre litt endringer. For eksempel så hadde jeg tenkt at jeg skulle ta landskaps... Altså sånn at det så ut som at det var landskap der. Men det funket ikke helt, derfor så måtte jeg da bare prøve meg på litt annerledes her. Så jeg kommer til å ende med at jeg flytter alt ned en etasje, og så legger jeg hele grunnmur og gjør det resten sånn som jeg så for meg, og bare da droppa den delen hvor det på en måte skulle være landskap. Fordi det dessverre ikke mulig enda i... The Sims 4, det egentlig veldig synd, fordi det har funket i egentlig alle spillene før, så jeg håper at det noe de legger inn. Her så driver jeg da med et uteområde. Det skal da bli i den nederste delen, der hvor det grønt, så skal det da bli et svømmebasseng. Og oppe der så skal det skal da bli et sånn sittområde. Her så måtte jeg bare prøve meg litt fram på hvordan jeg ville ha ting. Fordi jeg drømte jo bare om utsiden av bygget, og jeg så på en måte ikke noen detaljer. Og innen jeg hadde våknet opp, så hadde jeg jo glemt store deler av hva jeg hadde drømt om. Så da ble det slik, rett og slett. Men jeg ble egentlig veldig fornøyd med sluttresultatet allikevel. Og jeg synes det ble litt tøft med den fontenedelen som jeg legger inn her nå. Det blir på en måte, altså mine stikkord for det bygget her, det skulle da være simplicity, altså det skulle være enkelt, og det skulle være luksus. Så det var da mine tanker på det bygget her. Her så driver jeg da med et sånn soltak, men så er jeg litt usikker på hvordan jeg vil ha... selve mønstret, så der sliter jeg litt. Jeg ganske sikker på at jeg endte opp med litt sånn mønster som jeg driver med her nå, men jeg kommer til å endre litt allikevel underveis. Og ja, jeg kan jo snakke litt om YouTube og mine planer. Jeg synes det var veldig fint at dere var veldig positive til det nye sendeskjemaet mitt. Det ble jeg faktisk veldig glad for, fordi jeg merker jo at det sommerferie nå, og at det lite trafikk på videoene som jeg legger ut. Så jeg har jo prøvd å gjøre litt analyse på hva som har skjedd, og jeg har prøvd å snakke litt med enkelt av dere, og har da egentlig bare kommet fram til at det at det sommerferie må være den eneste logiske grunnen. For jeg håper ikke at dere har blitt lei i mine videoer, for da vil jeg heller at dere skal si det til meg. Og da heller komme for eksempel forslag på hvordan du vil at det skal utvikle seg videre. Jeg er jo veldig glad i kontraster, og det merker dere jo her nå. Jeg prøver litt forskjellig her nå. Med vegger og alt sånt her, for å få den kontrasten som ble best å ta. Jeg endte jo da opp med den murveggen her, men jeg prøvde mye forskjellig, og da så du sikkert at det kom et lite hopp, fordi jeg måtte rett og slett bare til slutt bare gi opp litt og ty til hjelp fra andre. Det som nå jeg bygger, at jeg bygger gjerne utsida først, og da tar jeg innsida senere, og da er det ikke alltid at romfordelingen blir like bra, og da må jeg da bare flytte litt rundt omkring og hit og dit. Og jeg mer glad i små rom enn store.
Og det har dere sikkert merket på de videoene som jeg lagt ut tidligere, at rommene mine, altså selve husene, kan være store, men rommene er små. Og selv om jeg bygger ofte to etasjer, så kan det da fort være at det bare er plass til en sim, eller et par da. I den første etasjen her nå, så blir det da en sånn at du ser ned til kjøkkenet, og så blir det da et lite kontor. Og som du ser der nå, så fikk jeg da opp det åpne området til kjøkkenet der, og så kom jeg til å bygge stua ved siden av der. Så det blir da en åpen løsning mellom kjøkken og stue. Og det synes jeg egentlig ble litt kult. Altså, jeg kunne kanskje ha tatt stua i den åpne delen, og heller da hatt kjøkkenet i den lukka. Men jeg synes allikevel at det funket sånn som jeg gjorde det der. Derfor så da ble det rett og slett bare sånn. Det høres kanskje litt klisjé ut når jeg sier det, men ja, sånn ble det bare. De to løsningene her, med den benken og vasken, synes jeg egentlig er kjempekul, og jeg har begynt å bruke den veldig mye. Inne her nå så driver jeg da med litt sånn kontrastarbeid og prøver å få litt annerledes bad enn det jeg egentlig bygger, men det ble egentlig veldig likt allikevel. Jo, den en dag på spa-pakka, det er jo en pakke jeg ofte bruker. Så det er jo en pakke jeg absolutt vil anbefale dere å skaffe dere. Fordi det er så mye fint i den pakka, så jeg bygger aldri et bad uten flisene fra den en dag på spa-pakka. Så det er definitivt verdt et kjøp altså. Her så bygger jeg da, som du ser, så bygger jeg da soverommet. Tanken min her var at det skulle være fint, men allikevel litt røft. Så derfor så da bygger jeg da en sånn bildevegg bak der, og så prøver jeg meg litt med hvordan jeg kunne gjøre det ellers. Og den fargen jeg valgte på veggen her, altså den grønnfargen her, og jeg bare elsker den fargen, den er helt fantastisk. Det er en så utrolig fin farge. Og jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg ikke har oppdaget den fargen før nå. Her så blir det da i hjørnet der hvor den platen står, så tok jeg da inn et lite bord, og så tok jeg da en av de korteste halvveggene, og så hevet jeg det bordet, sånn at det da ble kant i kant. Det viste jeg jo på tips og triks-videoen min på søndagen, altså for to dager siden, hvordan jeg gjør. For der tok jeg på meg de juksekodene som jeg bruker oftest når jeg bygger. Det var da en seer som ønsket at jeg skulle ta en sånn video. Her så blir det da veranda oppe i andre etasje. Det var for at det skulle bli litt mer lukka oppe. Og så tok jeg inn de der dansegulvene, fordi jeg synes egentlig det ble litt stilig med et sånn glasstak. I det bygget her, altså jeg er blitt en veldig fan av å prøve ut nye ting om dagen. Så oppe her nå, så testet jeg da ut de der papirlampene. Jeg husker ikke helt hvilken pakke det kom med, men det kom i hvert fall med en pakke, og jeg synes egentlig at de ble kjempekule, og jeg hadde egentlig aldri sett på meg den kombinasjonen der, at det egentlig kunne bli noe særlig stilig, men det ble egentlig det allikevel. Om dagen når jeg bygger, så bygger jeg veldig mye, altså jeg prøver hele tiden å utfordre meg selv når jeg bygger. Jeg tester ut nye ting, og jeg følger med hvordan andre bygger, ser på andre speedbuilds, og jeg sitter egentlig veldig mye på YouTube om dagen for å se hvordan andre bygger. Og jeg har egentlig finnet veldig mange som er i min byggestil, som altså da bygger slik som jeg gjør det.
som jeg da egentlig har fått veldig mange kule ideer fra. Eller så prøver jeg egentlig bare litt selv, altså det sånn, hvis jeg tenker at, vet du, det her en helt idiotisk idé, prøv det. Ofte så det faktisk veldig kult. For eksempel den koralfargen jeg har på veggen her, det en farge jeg egentlig sjeldent bruker. Og, eller for eksempel her nå, ta den der gulvelampa opp, og da ble det da, i stedet for da, en litt sånn stor sånn bordlampe. Og da synes jeg egentlig ble litt stilig. Og jeg kunne egentlig gjerne tenke meg å bo i den leiligheten her selv, faktisk. Det egentlig litt feil å kalle det leilighet, for det vel egentlig et hus. Men det jo en enmannsbolig. Fordi det jo dessverre kun ett soverom. Men for eksempel det kontoret jeg bygger nede i første etasje her, det kan jo for eksempel gjøres om til et soverom. Men ulempen med det jo da at det store vinduer, og det der folk kommer inn. Så det kan fort være at folk da ser inn. Og så når jeg bygger så tenker jeg også veldig realistisk, og det merket du sikkert når jeg satt der nå og snakket, at folk kan se inn og alt det her. Altså alt ligger egentlig i detaljene. Og det synes jeg egentlig at du som ser på videoene mine, og som ønsker tips og triks fra meg, prøv å tenke detaljer. Altså det ikke alltid at jeg like flink på detaljer selv, det skal jeg ærlig talt innrømme. Men jeg prøver allikevel å alltid være detaljorientert når jeg bygger. For eksempel når jeg bygde det badet her nå, så som du så da, så prøvde jeg jo med badekaret på den ene siden først. Men så tenkte jeg at det glassdør der. Det første du da kommer til å se når du kommer inn, noen som da sitter i badekaret. Hvor realistisk det? Da, så da flyttet jeg den heller da på andre siden. Og som du da så på doen på andre siden der, så tok jeg da en halvvegg som jeg da tok noen planter bak. Og så det ligger rett og slett bare i detaljer hele veien. Og så jeg kan fort bruke mellom 2 til 3 timer når jeg bygger. Men det når jeg da har en klar plan, altså hvis jeg ikke har det, så kan jeg fort bruke litt lengre tid. Men har jeg for eksempel da en klar plan på hva jeg skal bygge og hvordan det skal se ut, så bygger jeg da på sånn cirka 2 timer, pleier å være ganske så korrekt egentlig. Og jo, da har jeg da en kiste klar, og da det egentlig bare å begynne å bygge. For eksempel da, som jeg snakket om i starten av den videoen her, det bygget jeg driver med her nå, det var jo da noe jeg hadde en drøm. Og da tegnet jeg, så fort egentlig jeg våkna opp den natta, eller den morgenen da, så gikk jeg da rett til tegneblokka mi, begynte å skissere kjapt hvordan jeg drømte det, sånn at jeg ikke skulle glemme det. Og så ble det egentlig bare litt til mens jeg bygde. Så lenge du har en mus, altså en inspirasjon, så kommer du veldig, veldig langt. Enkelte av dere som har snakket med meg om å få tips til bygging, har jeg snakket mye om det å finne sin mus på. Altså, hvem inspirerer deg? Hvem ser du opp til? Hvilken stil ønsker du å ha? For så lenge, første bud jo finn din byggestil. Du en klassisk type? Du moderne type? For eksempel så kan jeg jo dra inn det her. Blubberway, det en annen YouTuber. Hun har jo en veldig klassisk byggestil. Og jeg synes egentlig at byggene hennes helt fantastiske. Og det hender seg at jeg tar litt utfordringer med å da ta hennes byggestil. Og da tenker jeg veldig, hvordan ville Blubberwell gjort det her? Da går jeg inn, finner min mus, og så det da Blubberwell. Går inn på hennes videoer og ser. Eller så snakker jeg med henne. Rett og slett, altså jeg sender henne en melding. Bare, hei du, hvordan ville du gjort det her? Og hun svarer, vet du hva, jeg ville gjort det sånn.
Så finn din mus. Og sjekk ut Bløbbeberg. Hun helt fantastisk på byggene sine. Klassisk bygg. Og min byggestil moderne. Så vi jo to vitt forskjellige på det her med byggestil. Jeg kan jo bare si det med en gang. Jeg håper ikke hun blir noe sint på meg for det her. Beklager. Men hun ikke så særlig aktiv på YouTube akkurat nå, men det på grunn av at hun har flyttet fra nord til ganske så øst. Så hun nok ganske opptatt om dagen, så jeg sitter egentlig hver eneste dag og håper at det skal komme en ny video. Og prøver egentlig bare å motivere henne til å få ut en video, men jeg skjønner at hun ikke får det ut sånn med enens gang. Jeg skjønner at hun har mye å gjøre. Men ja, jeg kan jo legge til en link under her, men dere finner også Blubberwhale på den der YouTube-lista mi over mine venner. Og der finner du også for eksempel da Karina, som er en veldig artig vloggejente. Altså, hun poster egentlig veldig mye random. Altså, det aldri... Hun så lite forutsigbar på hva hun legger ut. Og det det jeg digger med videoen hennes. Altså, du vet aldri hva hun legger ut. Og så... Jeg har jo kjent Karina i ganske mange år. Altså, Karina i Black Spots. Og jeg har jo kjent henne i ganske mange år. Jeg tror det 4 eller 5 år siden jeg møtte Karina første gang. Så det har blitt ganske mange år. Men i alle fall, hun var helt fantastisk. Og sjekk ut henne også. Det synes jeg absolutt du skal gjøre. Og da har vi kommet inn i bildeserien min her allerede. Så da kom jeg litt på overtid her. For her skulle det jo egentlig komme inn musikk. Men da kan jeg egentlig bare snakke ferdig de siste 24 sekundene her nå. Og da vil jeg egentlig bare takke for at du sjekket ut videoen min, og så håper jeg at du sjekker ut de to kanalene som jeg snakket om. Det ikke Sims begge to, men i hvert fall en av dem. Fantastiske begge to. Men da takker jeg egentlig bare for meg, og da ses vi igjen på torsdag. Da blir det en challenge. Ha det bra!